Hallo igjen! Jeg la merke til at det en sånn irriterende linje helt på bånden av skjermen, men det fordi jeg ikke får kjørt i full skjerm når jeg i VR. Så det litt teit. Jeg greide i hvert fall å gjemme taskbar, da. Jeg har vært ute og sett litt på kometen. Det en komet i solsystemet for tida. Den litt koselig, kan se en time eller to etter solnedgang, men den er bare noen dager døgn til, tror jeg. Så forsvinner den for alltid. Eller om 100 år igjen. Husker ikke hva den heter, et eller annet SDJ, et eller annet dritt. Hvor er det igjen? Ofte skynder løten stjerne ganske nær. Nå har vi begynt på nytt igjen. Det er like greit. Feil knapp. Der. Og så skru på lyset. Justere kabel. Og så må vi se på blinkende julelys. Ja, her er tut og kjør. Jeg tror det gikk rett. Ja. Humpla ikke noe sånt. Se der, du. Da kjørte vi omtrentlig 50 mil per stopp, ja. Oi, der kutter jeg svingen litt farlig. Jeg får ikke kommet høyere enn 90, jeg. Og nå skjønner jeg at jeg har fått. Hvorfor er det noen som lager motorvei uten lyktestolper? Skulle i hvert fall hatt noen reflekser i veikantene, synes jeg. Jeg vil ikke ha på fullt lys og blende de som jeg møter på. Jeg er så snill av meg. Det er noe som har krasjet. Jeg skrur på fullt lyset bare for å se. Jeg synes alltid det litt moro. Det bare spill, så det ingen som... Jeg tror jeg har fått bot en gang å ha på fullt lyset fordi jeg møtte på en politibil uten å skru det av. Da blinket med blålyset, så fikk jeg 500 kroner bot. Midt i natten i 42, så jeg første gang dagens lys. Etter at jeg gjorde mor på 70, hadde sendt oss av gårde med et fys. De må ikke komme her og komme her. De må ikke komme her og komme her. Det vi som vet når termin deres er. Hallo, tog. Det vi som sykler Trondheim og Oslo. Det vi som sykler midt i veien her. Du får heller kjøre rundt om Bergen. Og ikke komme her og komme her. De må ikke komme her og komme her. Du må ikke komme her og tro at du er noe til kære. Du må ikke komme her og komme her. Må ikke komme her og komme her. Det er jeg som kjører her midt i veien der. Det er jo ikke bra å bare spille. Jeg ville jo ikke kjørt sånn på ordentlig da. Nei, det er skummelt å tenke på hvis jeg plutselig skulle fått i huet at jeg skulle bli lastebilsjåfør, og så ser noen denne videoen her når jeg kugler navnet mitt, og så... Og så sier de, ja, jeg kjører jo midt i veien!
komme her. Det jeg som faktisk eier denne døra her, så du må ikke komme her og komme her. Nei, jeg som kokken her på stedet. Nei, jeg som lager maten her. Sykebilen har vært her allerede, så du må ikke komme her og være især. Var det brødrene Dahl, hvor de hadde kart til nærmeste sykehus i tilfelle matforgiftning i restaurantmenyen? Jeg må se ferdig Atlantis og begynne på Kalen Dolkhold, Tolteska marsjer. Det er ikke så mye annet å se på dette. Og når jeg en gang skal til St. Peter, og jeg klarer å banke på, og sier til St. Peter hva jeg heter, er jeg sikker på han svarer meg som så. Nå er jeg som faktisk eier denne perleporten her, så du må ikke komme her og komme her. Du må ikke komme her og tro at du er noe kære, du må ikke komme her og komme her. Ja, kunst. Kald kaffe. Nei, jeg får ikke blinka ut. Hva? Måtte sette frem meg kaffekoppen så jeg får bremsa! Helvete! Funker ikke bremsen min? Hallo? Jeg trykker på bremseknappen. Jeg tror jeg har kjørt... Jeg trykte på feil knapp, jeg trykte på gasspedalen! Åh, ting som ikke skjer når du sitter i bil, du bytter ikke... Herre min hatt med Bart, jeg trykket på gasspedalen i stedet for bremsen! Jeg bare var så fokusert på det at jeg ikke får justert farta mi sånn jeg vil når jeg sitter med kaffekoppen. Så jeg var sikker på at det var den handa jeg har kaffekoppen i som var bremsepedalen. Jeg kunne bremsa med venstre handa. Det er derfor jeg hadde kaffekoppen i høyre handa, fordi at da kan jeg bremse med venstre handa. Men så glemte jeg det helt når jeg måtte bremse. Det er ikke trafikkfare i det hele tatt, jeg. Nå fikk jeg i hvert fall bot. Skal vi se, jeg tror jeg fikk litt skade på trøkken. Men... skal vi se. Trøkk damage. Det står ikke... ja, det er ikke hengeren min. Det er bare lånehenger, så jeg får ikke sett om jeg gjorde noe skade på den. Viktigste er jo at det går trygt med bagasjen. Jeg driter i om jeg treffer noen. Men i seg i været, og veit hvordan allting skulle vært. Hadde de hørt på meg, så hadde saken vært grei. Her trenger vi ingen ekspert. Det er en bomstasjon til høyre. Jeg tror ikke jeg betalte noe på vei inn på den motorveien her, men jeg tror du betaler hver gang du kjører ut. For det viktigste er å få rett. Hva var det vi sa? Nå har jeg kaffekopp i høyre handa, så da må jeg bruke langefingeren til å blinke inn med. Så må du ikke gjøre sånn, men sånn. Hva var det vi sa? Hva var det vi sa? Vi prøvde da i hvert fall, det var et ærlig forsøk, men vi skulle begynt med det før. Din konsulent gjøk som kan hacke, hva var det vi sa? Hypokonderen står der med rumpa i været og pynter en ny oppgravd grav.
Den tom som et høl, for han har gravd den opp sjøl, og han syns det et fint høl å ha. Nå sitter han på kanten og dingler med beina og tenker at sånn kan det gå. Og han syns han nødt til å sette opp ei støtte, og under hans navn skal det stå. Hva var vi sa? Jeg sa, sa man det. Hva var jeg sa? Ha det så godt din fordømrade doktor, for her ligger jeg din udugelige blei. Jeg var aldri helt frisk, men litt dødssjuk hver dag. Men du trodde ikke på meg, samma hva jeg sa. Hva var det jeg sa? Bilen har fortsatt på lyset, ja. Jeg syns jeg så det i speilet. Nei, han der er ikke på lyset. Jo da, han er på lys. Nei, nå har på noen timer til sikkert, da. Å, den her bra. Jeg heter Per Arne Strengerud, jeg driver og samler inn penger, du. Jeg hjelper russ og idrettslag og nonner. Jeg ordner med dør-til-dør-aksjoner og håver inn hauger av millioner, for folk betaler avlat så det monner. Vi sender av mulighet til å stille seg bedre samvittighet, så vi kan holde forbruket vårt oppe. Vi heter oss feite uten plunder og trimmer vekk av kosmetiske grunner. Det ingen grunn til at dette her skal stoppe. Jeg satser på autopass. Det er African Aid og Fashion Aid, Olympic Aid og Namdars Aid, og jeg er klar for stadig nye runder. Jeg har autopass, jeg slipper å rygge. Som står der og fryser med bøssa i hånda og hoster og nyser for ingen. Hva dyr bomvei, altså. Det står nok så dårlig til med for ingen orker se på slik en hunger. Og jeg får mat, og du får mat, og han får mat, og hun får mat. Det blir TV-finale konsert, du ser. Der kommer artisten du skal, du ser. Og støtter opp og lar seg villig bruke. Toulouse! Så det blir eget PR når alle slipper plate samme uke. Men jeg har hjertens lyst og fyker oss til kjempedyst. Og sitter klar med pengepungen åpen. Men i Afrika tar soldatene maten og skyter på dem som helst skulle hatt den, og ingen veit hvordan de får seg våpen. Men da må jeg slutte å filosofere, for ellers så blir det ikke samla inn mer. Da kan jeg like gjerne gå på loffen. Jeg er bare Per Arne Strengerud som driver og samler inn penger. Du er kjempeklar for neste katastrofen. Den er også bra. Men jeg ser hvilken plate det er, jeg husker aldri. Det er beste plata. Må ikke komme her. Nei, ikke beste, men. Alt er nytt og fint, er det før var gammel Amalga. Skjevans og polert og klar for å trappa, nå er den betalt, før var den trappa. I kveld er det overgangsalder og øl og dram. Må danse lumba og boogie, godt for med boogie. God gammel raga med vi får kalde briller, spille gamle plater med ny vaskariller. Stakkars dem på 20 som forviller seg hit i kveld. En gang sist er så skjorteflaken gifter med skive prolaps som en plate skifter og prøver fortvilet å tviste seg ned i bru. Og der har han tvista på seg hekseskudd, og kona hans har brukket opp med låret og sprutt, og noen har skifta plate. Break it up, it's hard to do. Hun bestemor har velva av litt for mye action, men bestefar har velger I can't get no satisfaction, og naboen hans roper ja, så det kommer i bandfellingas mån. Det blir love me tender i stabil sideleie og one night with you, men helst uten blei. Og en med Parkinson står og synger all over og shaking going on. Og danser lumbago boogie. Lot for med boogie. God gammel raga med beef og kalde briller, spiller gamle plater med ny vaskariller. Stakkars dem på 20 som forviller seg hit i kveld.
oh shit. Sorry. En står med hent hår og doppelsidig teip og tygge gummikjæring med doppelsidig geip og ligner et gammelt nummer av Dizzy Tunes. Med gåstol og walkman og impotens og allspice og whiplash og inkontinens. Drekker den for mye, er det bare å slå i den sputst. Og danse lumbag og boogie. Med godt form og boogie. Hun har åreknuter som et persisk teppe, han har svømmeknapp på verandaleppe, han håper på skreppe, men det blir en neppe i kveld. Av Roger har Ola fått Odals Campari, neseblod og seltusj, men der kom Bekari, og da blir det fart, for hun er ikke tappa, ikke mann. Det blir skalling og beinkrok og krøkka i nakken, det svart er for Roger, det er deiseren i bakken, det er hukommelsestapen, det glemmer nok aldri han, jeg koser meg. Kari står og prøver å få liv i Nola, men jo, men har den mista i sin femte rom og cola, og i ostetuppa ligger det en tuppe full av bryll. Så blir det all shook up og great balls of fire, skjelven i kneet står og sveier, resten av festen drukner i stille hu. Og danser lumbag og boogie, er godt for med boogie. Før var det hjembrent, men nå er det fransk bartell, vi er i Frankrike. Lumbag og boogie, er godt for med boogie. God gammel raga med beef og kalde briller, spiller gamle plater med ny maskariller, stakkars dem på 20 som forviller seg hit i kveld. Stakkars dem på 20 som forviller seg hit i kveld. All svart. Også, den er så veldig opp og ned, den plata her. Den har mange dritbra, men så er det sånne som denne som er litt kjedelige bare. Det var ute med Hansen på Holmen og feiret Sankt Hans. Kjørte jeg feil? Jeg så bare jeg skulle svinge av, jeg. Jeg så jeg skulle svinge av, men... Får vi til en U-sving her, da? Men GPS-en er litt dum noen ganger, den bare er så opptatt av at det skal være korteste veien, så den tar deg på innersvingen noen ganger. Skulle hatt på nødblinken, men... Nei, det var helt planlagt, jeg ville se på juletraileren din. Jeg har ikke noen knapp å sette på nødblinken med på kontrollen. Hvordan går det med traileren nå? Krasjer ikke med bilen? Gikk rett. Jeg tror den... Jeg bare følte blind med på GPS-en at jeg skulle blinke ut det, men jeg tror den bare tok innersvingen. Og skulle bare ha meg opp her for å ha meg opp her. Jeg blir litt sur noen ganger når den skal bare korteste vei uansett. Det var sykt unødvendig. Bare fortsatt knuskende tørr. Ja, hun var tørr. De fleste trodde... De fleste trodde faktisk at Hansen hadde flere enn i livet. Det er jo litt moro den sangen her også, men den er ikke bra. Unga pleide å slenge rundt i halen og kaste den med kniv. Eller den er ikke dritbra, den er bare bra. Dessuten pleide de å kalme i elva for å se om den velva. Velva seg rundt og kom til beina først. Det gjør jo katten. Men det var ikke rart at katten til Hansen kom først. Så er det inn på bomveien. Nei, det var ikke rart. Men katten til Hansen var ute og fulgte et spor. Så den røde T-en der, som jeg trodde var et rødt kryss som betyr ikke kjør inn, det var Autopass... Transmitté, eller et eller annet sånn rart navn på fransk. Tror jeg. Som mødre så ofte er. Så hun heier seg i bilen og katta. Ja, ikke peiling. Jeg tror dette var Autopassen. Åpner du døra, vet du?
fader rullet han, ass. Katta ble stoppet ut til sparebørs i en bank. Ja. Og Hansen brant helt til mandan. Og kom til Sankt Peters grind. Trekspillet derimot, det slapp dem aldri inn. Jeg får bare hive meg på han der, da. Og, hvordan går det med hengeren nå? Har jeg god klaring der? Elv. Det lugget litt. Jeg føler meg helt på høyden. Ha best pannegål, Mr. Manuel! Bare krasja med noe da, følte jeg ikke med i det hele tatt nå, bare krasja med midtrabanten. Jeg har allting på plass, men egentlig liker jeg jass. Skulle gjerne vært indianer. Jeg så den røde teen, men så så jeg den der svære reserverte teen til høyre, som var, men den var litt lav, så jeg tenkte, nei, det er sikkert den for personbiler, men så var det liksom sånn det siste øyeblikk at jeg så at den ene T-en som jeg var til venstre var har en T og ikke et kryss. For rutsmusikk er bra. Og så har jeg hyttetopp på Rutshøgda. Jeg har solgt min gamle Harley og kjøpt meg. Den her sagen også er sånn, den er jo bra, men den er ikke dritbra. Den er litt sånn småkjedelig. Det er sånn at jeg kunne lagde en playlist, så hadde jeg tatt vekk halvparten av sangene på den plata her, og lagt til de andre fordi at de bare måtte være med. Men de andre var sånn, nei uff, den er gidder jeg ikke. Det er syklist. Hvorfor er den T-en rød? Rød betyr ikke kjøre inn det. Frankrike, altså. Jeg hater Frankrike plutselig. Og jeg hører på podcast om fransk revolusjon. Fytti, han der Napoleon Bonaparte, han... litt av en typing, altså. Ah, jeg trodde kanskje det stod der forbudt med lastebil eller noe. Hallo, fyr. Nei, det stod 30. Fartsgrense. Ikke lenger nå, da ble jeg nesten skremt. Så fort de kom inn der. Han var så kul. Jeg tror det var han. Han var skadet i hvert fall. Skal ikke være fordomsfull igjen da. Jeg lar kassa kreditten ta støyten. For du vet hvordan trender er. Jeg har allting på plass, men egentlig liker jeg jass. Når du har Oslo Marathon og han der Per Arne Strengerud og Lundbago Boogie, og så får du katta til Hansen der, så tar jeg sånn. Nei. Uff, nei. Den her også er ganske bra, men den er litt vei. De pilker i sluket på dette på napp og skriver regn i med gaffel. Jeg ville ikke hatt med på playlist, men jeg setter jo pris på for det. Hun og med sleir. Regn i med gaffel, ser ut til småkasser. Med skjegget fullt av postkasser, og holder pusten og prøver å bære grei. Det er mye bra tekst, men det drukner i at den ikke har noe fart i seg. Det er ikke noe trøkk. Det kan koste hvor dyrt skal det bli. Da svarer de bare sånn drøft. Så teksten er jævlig bra, det er bare at sangen kunne vært så mye bedre.
Men jeg skal ikke klage for mye, for jeg hadde ikke greid å lage så bra selv. Se jeg nærmere etter, så er det visst meg. Han ligger og holder på pengen. For mureren og snekkeren har takket for seg og skrevet regning med gaffel. Regning med gaffel. Skrevet regning med gaffel og fått til balpen, unna med sleiv. Er du usikker hvorom? Du får ikke vite noe på forhånd. Før jobben er gjort og gutta har reist sin vei. Nei. Bare det å ha skjegget fullt av postkasser var jo moro nok i seg selv. Bare for å gjøre dette her til en bra sang. Men... Det er jo det svinger, men det, bare, nei, det mangler det lille ekstra. Men skjegget fullt av postkasser er som om jeg hadde det nesten like greit. Faktura. Den er klar for Nobelprisen i litteratur. Den er 3x3 hurra. Er kontoen din tom fordi han var lur og skrev regning med gaffel? Regning med gaffel. Så jeg vet du, det var så mange, mange kryss. Og kryss for at du ikke skulle stoppe med kort. Legg deg ut på sinnet. Du kan aldri vinne. Så vend det andre kinnet til å være grei. Og så er det alt for mange vers. Jeg driver fortsatt og pusser opp badet. Og det har jeg holdt på med siden i fjor. Og firma som tar seg av det. Åh! Hasta España! Nå tror jeg det ble fem deler, for nå er vi snart... Vi er snart fylt opp sovesenga. Så da stopper vi nå... rett på denne siden av grensa. I midten der. Så der er det... Der sitter Emanuel til venstre. Han habla i spanjol. Nå er vi jo i Spania. Så det er han Manuel, han kan spansk. En bondemann med 3 sønner og ei jente. Og jorda trengte stadig vann, og det var tørket tid i vente. Han ba og ba, men alt han fikk var tegninger til båt. Så han ropte, gi meg en smule regn, så åkeren min blir våt. Jeg tror det vi må stoppe her. Jeg tror i hvert fall det. Vi kunne kanskje holdt ut dit, men jeg tror. Vi rekker litt neste. Vi stopper i bajonet her. Ikke et helt brød. Jeg ba om litt vann til åkeren. Gikk en hel sjø. Skrur av radioen med en gang, ja, så skal vi starte denne her på nytt igjen neste gang. Stopp. Den også, en smule ikke helt brød, den er dritbra. Oslo Marathon. Frøken Bibelstrip, det er jo en av de beste. Og så er det Rope på Rolf. Altså, den er morsom den også, men den er jo, igjen, den mangler den lille futten. Og så sprengte TV-en i går, den mangler i hvert fall futt, men så igjen så er den også veldig bra. Det er så hit and miss hele veien på Mokke komme her og komme her. Og så titellåta er jo, det er jo en av de klassiske sunde. Hva var det jeg sa? Den også, bra tekst, dårlig sving. Pengeinnsamleren, den er jo... Det er jo en av mine personlige favoritter. Lumbago Boogie. Den er jo i hvert fall dritt. Det er liksom en av de gjemte skattene som ingen har hørt om, men som er en av de beste. Katta til Hansen, den er litt sånn... Yeah. Trendhopperen er litt sånn... Yeah. Begge to er litt morsomme, men... I regning med gaffel, dritbra tekst. Mangler litt futt. En smule ikke helt brød.
Det er jo en av disse, det er ikke alle som har hørt om den, men de som har hørt den, de liker den fordi den er ganske bra. Oslo Marathon, det er også en av mine personlige favoritter. Selv om den mangler litt av den futten den nå, så gjør resten av sangen opp for den lille futten det mangler. Det er liksom det som Trendhopperen og Katata Hansen mangler, at det, selv om det ikke er den futten, så er teksten så dritbra at du driter i at det ikke er den futten. Og så er det sprengte TV-en i går som egentlig bare er... jeg vet ikke om det er greiene som kåseri. Ja, nå får vi vente i bensin. Dieselkø? Nei! Ja, jeg hadde tenkt å si at vi kan fylle på andre siden, men nå forsvant henne der. Om Sunde-sanger som er ganske bra, men ikke dritbra, så jeg blir nesten sinnet for at de ikke er dritbra. De er jo ganske bra egentlig, det er bare... De er ikke så bra som jeg skulle ønske dem var. Oi. Det er sånn som skjer når du ikke har parkeringsbrems. Jeg trykket på bremsen, og så... Jeg vet ikke hvor det hang igjen i hengeren som blåstoppet. Begynner å bli trøtt, jeg. Nei. Jeg får ut og se om kometen fortsatt er oppe, men jeg tror den gikk ned for noen halvtime siden, eller noe. Nei, eller. Det var en halvtime siden jeg var ute og så på den. Nå glemte jeg igjen å se, men det regnet vel at det var sånn mellom 400 og 600 kilometer av gangen. Så jeg tror vi er på oppløpssiden nå. Sånn. Da. Oi. Jeg satte den kalde kaffen opp på kameren. Sånn. Da. Ses vi neste gang for finalen. Ha det knall.